Hva synes du om kampen slik som du opplevde Arendal møtte Eik i dag? Ja, jeg synes Arendal fremstår som et bra fotballag. Det vil mye, og fortjener jo å være i den posisjonen som de er. Jeg har sett de et par andre kamper også, så de ser bra ut. Og i dag så var de bedre enn oss, så da fortjener de å vinne. Så. Er det dere som leverer en svak kamp i dag, eller er Arendal så mye bedre enn Eik vanligvis? Nei, jeg tror ikke at de er så mye bedre enn oss vanligvis. Det tror jeg ikke. Så. Men når vi velger å løse matchen på den måten vi gjør, så blir de mye bedre enn oss. Dere har jo møtt andre av de spådde topplagene tidligere i sesongen, både Skarpheden og Hercules. Hvordan rangerer du de ulike lagene dere har møtt til nå i sesongen? Jeg synes at av de kampene som vi har sett, så synes jeg de er ganske jevne. Hercules var overraskende gode til tider, men da spilte vi med 10 mann. Vi hadde full kontroll på de egentlig 11 mot 11. Skarpheden var det veldig jevnt, så jeg synes at det ser jevnt ut mellom Skarpheden og Arendal. Det kan fort bli 2 kamper hvor SV avgjør her i toppen. Men som lag i dag så var de bedre. Men det er som sagt så 2-3 lag da, som er jevne. Takk skal du ha. Lykke til videre. Jo, takk.